Bare Tronseth tilbake på Ranheim stadion, som vi kaller det. Cup, Ranheim 3, Sarpsborg 1. Hederlig tap, eller noe mer enn det? Tedelig tap, men jeg synes vi gjør en god prestasjon. Altså vi fremstår som et meget bra fotballag, og den divisjonsforskjellen som er på to nivå, den ikke veldig, veldig synlig i dag. Og vi har helt på høyde med den første gangen. Vi gjør som vi har planlagt helt etter boka, og så selv om de får 1-0 der, så fortsetter vi med samme plan og har 2-3 gigasjanser altså på score, men går inn i garderoben med en god følelse at vi her vi med og vel så det, og får jo svar etter 1-2 minutter i andre gangen der med en kjempeskåring. Og så svarer jo de ditto kanonskåring, altså da de fikk en litt for tidlig, for da hadde vi dem på kornet, og så da kunne det ha blitt spennende ut her, men da dette vi litt sammen og sprekk opp litt i både ene og andre veien, så, men alt vi skal gå med hodet hevet etter den innsatsen her. Som sagt, to divisjoner forskjell. Det ikke noe forskjell på divisjonene på lørdagen når vi møtte Tillerbyen. Hvordan skal vi klare å gi hjerne fra start av der igjen? Ja, det handler mest om å få restituert kroppene, for det har vært mye slitne og tunge føtter, tror jeg, utover i omgangen her. Så vi får bruke torsdag og fredag godt på restitusjonsbiten. Det viktigste, tror jeg. Så får vi samle oss nye krefter. Det blir litt gratistending i dag, i og med at du møter Ranheim. Så vi må mobilisere på akkurat samme måte til lørdagen. Hvis ikke, så får vi oss en rett i fleisen, og det har vi hverken lyst eller råd til. Mobiliseringen, og vi møtte dem vel i vinter, og vi tapt da, så revansjelisten burde være der. Ja da, vi tapt for dem i vinter, så da har vi nå revansjer der i hvert fall, og så håper jeg at vi greier å fremstå med noenlunde samme defensiv trygghet og passningsferdigheter, og ha ballen i laget sånn som vi har i dag, og greie å faktisk produsere en 6-7 store målsjanser på det laget her som har sluppet inn 5 mål i 2 divisjoner over. Det greier vi det, så skal vi være der, men det kommer ikke av seg selv. Det må ha samme innsats til på lørdag nå, og det hopper vi på. Så stort sett sett bort fra resultatet, så er du nok så fornøyd? Ja, resultatet, og at vi sprekker opp litt mer enn vi ønsker utover andre ganger, men det er naturlig egentlig når de får 2-1 og 3-1 der. Så, men ellers så får vi nesten si oss fornøyde i dag.